Nå skal vi finne ut om Norge er et demokrati. Og da går vi tilbake til punktene om hva et reelt demokrati skal ha. Altså, hva er et ekte demokrati, ikke et demokrati på papiret? Hva må til for at det skal være et ekte demokrati? Et ekte demokrati må ha frie, hemmelige valg. Flertallet skal ha mest innflytelse, men mindretallet skal bli hørt. Individet skal ha grunnleggende rettigheter. Og det må være en rettsstat. Det vil si at innbyggerne må ha rettssikkerhet. I tillegg så må man ha en fordeling av makten. Og så må vi se da om Norge har det. Frie, hemmelige valg. Ja, det har vi. Flertallet har mest innflytelse. Mindretallet blir hørt. Vi har et eksempel i nyhetsartiklen som jeg har vist til her, hvor det viser at eller hvis det er en regjering i Norge hvor flertallet i Stortinget er motstandere av et forslag regjeringen har, så kan de stemme det ned. Så det vil si at mindretall har egentlig ganske stor makt i Norge. Individets grunnleggende rettigheter ivaretas. Har vi mat, klær og hus i Norge? Ja, de aller fleste har det og skal ha det, og vi har systemer som skal passe på det. Har vi ytringsfrihet? Ja, vi ser eksempler på det her. Eiendomsrett, har vi rett til å eie vår egen eiendom? Ja. Har vi politisk frihet? Ja, vi kan bli medlem av de partiene vi vil, og det har ingen konsekvenser for oss. Og er det likestilling? Ja, Norge skårer i hvert fall godt på likestillingsundersøkelser som blir gjort. Nå kunne vi ha hentet kilder som viste mer konkret til disse tingene, og det kan vi gjøre sammen når vi møtes. Rettsstat. Er Norge en rettsstat hvor vi som innbyggere har rettssikkerhet? I Norge så er det sånn at hvis du blir dømt, eller hvis du blir antatt å ha gjort noe galt, siktet, så vil det være en rettssak hvor du vil bli dømt eller frikjent. Du kan ikke settes i fengsel uten dom i Norge. Det eneste unntaket er varetektsfengsel, hvor hvis du har gjort noe alvorlig galt, så kan politiet sette deg i varetektsfengsel før det er en rettssak, for å passe på at du ikke ødelegger bevis, eller at du ikke skal gjøre flere gale ting. Maktfordeling. I Norge har vi fordelt makten etter Montesquieus maktfordelingsprinsipp. Montesquieus maktfordelingsprinsipp sier at vi skal ha en lovgivende myndighet, en utøvende myndighet, og en dømmende myndighet. I Norge så har vi den lovgivende myndigheten, Stortinget, parlamentet. Den utøvende myndigheten, regjeringen, med kongen som øverste sjef. Og en dømmende myndighet med domstolene. Og de vises her. Stortinget velges av folket. Det er Stortinget som vedtar, altså bestemmer at lover skal innføres. De bestemmer over skatter og avgifter. De bevilger penger, det vil si at de bestemmer hvor penger skal deles ut. Og de passer på, kontrollerer regjeringen. Regjeringen blir valgt av Stortinget. De som sitter på Stortinget må bli enige om hvem som skal lage regjering. Og så er det kongen formelt som utnevner regjeringen. Det er mest på papiret da. Regjeringen leder statsstyret, iverksetter Stortingets vedtak og leder politikk eller departementene da. Dommerne utnevnes av regjeringen og dømmer i sivile saker og straffesaker. Så er det en oppgave til dere som ligger i Showby, hvor dere skal velge dere et land og se på hva slags styresett, eller om det er reelt demokrati, i et land som dere velger.